sekund kan forandre alt. For Stian Østensjø ble livet snudd opp ned etter bilulykka for 23 år siden. Etter at han trosset døden og overlevde mot alle odds, våknet han opp til et liv tilsynelatende uten framtidsutsikter. Det har han også trosset. Nå jobber han 3 dager i uka på Rema 1000. For meg så betyr det utrolig mye. Jeg føler meg verdsatt, og jeg får en livsglede som jeg har fått, og jeg har fått den jobben. Og jeg koser med kollegene mine, med sjefen min, med alle de ansatte som får tett på alt som trenger til å ta den på gangen på motrekken. Så for meg så er det vinn-vinn-situasjonen. Altså det er jo første gang vi har prøvd det, så sånn i utgangspunktet så kan jeg bare snakke for Stian sin del også, men han... For oss er han en ressurs. Han er en veldig sosiale kar. Han er kjekk og har på jobb. Og han, ja, vi har egentlig mye løye sammen. Det er det vi har. Så det er kjekt å ha han inn i arbeidsstokken. For forsknings- og høyere utdanningsminister Henrik Asheim blir Stian et levende eksempel på ett av løftene i valgkampen. Høyre lover å ytterligere utvide antall varig tilrettelagte arbeidsplasser. Alternativet for ham var jo å være hjemme, trene, gjøre de tingene, men nå får han lov å jobbe også. Og det er jo derfor vi også sier at vi ønsker langt flere av disse arbeidsplassene, VTA-plassene, som tilrettelegger for de som sliter med å komme i jobb ellers. Og det er jo fantastisk at Rema 1000 her har gitt denne sjansen til Stian, og flere arbeidsgiver burde gjøre det også. Men vi har jo også sagt at staten må stille opp. Så Høyre, KrF og Venstre, som jo nå sitter i regjering, har sagt at hvis vi får fortsette, så skal vi øke også VTA-plassene neste år med minst 340 plasser hvert år. Fordi det er så viktig at enda flere får det samme som Stian, nemlig muligheten til å jobbe, være i aktivitet og få være en del av det arbeidslivet som alle oss andre. Når en sitter med papirer og leser om VTA og leser om tall og statistikker, så er det én ting. Det å møte mennesker som har fått snudd livet sitt opp ned, er noe helt annet. Hva gjør det med deg? Nei, dette er grunnen til at jeg også er så glad for at jeg fikk lov til å møte Stian i dag, fordi det er akkurat det. Det finnes mange tall og grafer og statistikk, men det å få møte et menneske som har opplevd noe veldig traumatisk for mange år siden, klart å trene seg opp, komme tilbake, og så få muligheten til å stå i jobb sånn, det gjør jo, det må nesten være det viktigste vi driver med i samfunnet vårt. Det er å inkludere flere av de menneskene til å kunne være en del av samfunnet, akkurat som Stian er. Så jeg blir varm om hjertet å se både den jobben han har og jobben han gjør, og ikke minst å få møte en veldig kul fyr som fortalte meg kanskje mest om fotball i tillegg til jobben sin. For Stian og sjefen på Rema er det bare én ting som skurrer. Han er en utrolig kjekk om å ha mye løye sammen, og men han er et problem. Han er jo en feilklubb. Ja, utfordringen til Stian er at han er en Norwich-tilhenger, og jeg tror mesteparten av Haugesund vet at jeg holder med Liverpool, så vi har nettopp hatt et møte. Jeg vet ikke hvordan det gikk, Stian, men... Say no more.